Velkommen til en gjennomgangen av vår nye designmanual. En designmanual består av noen hovedelementer, men først og fremst en verktøykasse med maler som vi bruker i det daglige. Hovedelementene er våpenskjoldet, eller kommunevåpenet, det er en fargepalett, det er noen skrifttyper, og det er et designelement. Og dette settes da sammen på ulike måter til de tingene vi bruker i det daglige, som dokumenter, rapporter, PowerPoint, maler, brosjyrer, plakater, sakspapirer, skilt, visittkort, annonser og alt det andre som gjør et grafisk uttrykk. Den forrige designmanualen vår, den var fra 1999 og sånn sett på god vei til å gå ut på dato. Her hadde man CD-rom, man hadde kopiorganaler og man hadde plastlommer med utklipp i. Den nye designmanualen er ikke overraskende elektronisk, og er nyttig for oss på flere forskjellige måter. For det første så skal den hjelpe oss å bygge identitet og omdømme ved at vi fremstår som den profesjonelle avsenderen vi er. Vi får en enklere hverdag gjennom at vi har ferdige maler for en lang rekke oppgaver. Det er effektiviserende, så vi slipper å bruke tid på ting vi kan la være å bruke tid på. Og det sikrer universell utforming. Det gjør at vi ikke behøver å holde oversikt hver og en av oss over hvor stor fontstørrelsen skal være, eller hvor stor kontrasten skal være, eller alt det andre vi må tenke på for å få dette på plass. Men vi kan slappe av og vite at det er ivaretatt i malverket. Designmanualen vår ble til på bakgrunn av en anbudskonkurranse, hvor flere av landets største designbyråer kjempet om Nittedal som kunde. Det var jo veldig hyggelig, og vi valgte Somerset Design, som er et Drøbak-basert firma. Teamet hos Nittedal kommune har bestått av den gjengen her, og manualen er finansiert som ett av fem tiltak i omdømmeprosjektet fra 2015. De fire hovedelementene våre er altså kommunevåpenet. Før så det slik ut. Kommunevåpenet er, som dere ser, det samme, men det har blitt rentegnet i tråd med ny teknologi da, som har kommet siden sist. Og teksten som er knyttet til logoen har blitt adskillig klarere. Her ser dere fire av de variantene som finnes. Det er Nittedal kommune med slagordet, det er Nittedal kommune uten slagordet, det er Nittedal kommune med en navn på en enhet, og en annen variant beregnet på de ytre enhetene, som skoler, barnehager og så videre. Fargepaletten vår er laget for å formidle natur, kultur og historie i Nittedal, men også for å gi et handlingsrom til designen. Den grønne primærfargen som vi ser her, markagrønn, symboliserer nærheten til marka, spirende liv, og for å skape et positivt uttrykk har vi valgt en frisk valør som gjenspeiler vekst, liv og optimisme, som designbyrået her skriver. Kruttsort, grå sekundærfarge, symboliserer krutt, jernverk og jernbane, hardt, urbant og moderne, men samtidig nøytralt. Inspirasjonen kommer også fra elementer som vann, skyer, stein og is. Dypgrått, i steg fra 100 til 10%, beholder en flott stålgrå farge, har store likheter med antrasittgrå, en farge som ikke er så kald og mørk som sort, men moderne og noe varmere. Svovelrød finner vi i markastuene, i svovelstikkene og i bankene hjerter i kultur og idrett. En klassisk og vakker farge, representerer kreativitet og energi. Det er også en varm farge som er inkluderende og vil reflektere følelsene av Nittedals kunst- og kulturtilbud. Blåtimen symboliserer vintersport, elva og blåtimene. Den blå tonen har en positiv valør som formidler energi og liv. Og den lysegrå sekundærfargen snøhvit går mot hvitt, symboliserer snø, ren natur og blanke ark. Symboliserer også kunnskap, måtehold og nøytralitet. Skrifttypene våre er valgt for å være usedvanlig lesbare, og vi bruker nå den samme skrifttypen på nett som på papir. Open Sans Bold er utviklet av Google nettopp for å være en umåtelig lesbar skrifttype som er behagelig for øyet, både i stor og i små utførelse. Vi har også en støttefont som heter Note This, som ser slik ut, og som brukes når vi har behov for å fremstå med en mer
menneskelig skrift. Begge disse ligger tilgjengelig i Office-pakka når du er logget på kommunens server. Designelement, hva nå det? Hvis vi tar et sideblikk og ser på den norske opera, så ser vi at de har en logo som du ser øverst til venstre på skjermen din. Men når de lager publikasjoner, så har de også et sånt krakulert mønster i bakgrunnen. Det har de hentet fra sceneteppet, som du ser nederst til venstre på skjermen. Og så har de da laget et designelement ut av det. Det bidrar da til å skape både liv i designet, men også til å skape gjenkjennelse, uten at de behøver å gni logoen ut på enhver flate. Det samme ser vi hos Norsk Tipping. De har et strekemønster som de i utgangspunktet har hentet fra logoen sin, og som de da bruker i bakgrunnen på reklameplakater og på alt mulig annet de produserer. I Nittedal så har vi jo brukt strekene vi også, fra kommunevåpenet, men nå var altså på tide å gjøre noe nytt. Man vurderte mange forskjellige varianter, men det man landet opp med, det var å ta utgangspunkt i det som jo er hele grunnen til at vi bor og jobber i Nittedal, nemlig det som har vært livsgrunnlaget i uminnelige tider, Nittelva, som ligger og renner gjennom kommunen fra nord til sør. Så har man da lekt seg og hentet ut da et utsnitt av denne elva, nærmere bestemt fra gamle Maxbo til Kjul, og gjort det om til et designelement. Her ser vi hvordan det ser ut når man legger det i de ulike profilfargene. Man kan se for seg at man tar en liten ekstra krusedull på enden, da blir det slik, eller slik, eller slik. Man kan se for seg at man legger det hvitt på en av profilfargene, sånn som dette, eller at man legger på slagordet, sånn som dette, eller at man legger det hele på et foto, slik som dette. Som dere ser, så er det veldig mange bruksområder når man setter disse grafiske elementene sammen. Her ser dere da noen av de malene som er tilgjengelige. Dere ser hvordan annonsemalen ser ut. Her ser dere litt forskjellige varianter i forskjellige farger og med forskjellige varianter av designelementet. Her ser du et eksempel på en rapport. Denne rapporten er lagd i kruttfarge, og da med bilder som passer til det. Det finnes en rekke ulike rapportmaler for hver av de forskjellige dokumenttypene i planhierarkiet vårt, eller generelle maler som du kan bruke på andre typer dokumenter. Det finnes ulike PowerPoint-maler, alle den du ser nå, i forskjellige farger. Det finnes plakater og oppslag for bruk med og uten bilder, og med forskjellige designelement. Den er altså laget i Microsoft Word. Så finnes det et skiltprogram for ulike typer dekor. Så neste gang du skal pusse opp, så kan du hente inspirasjon og retningslinjer fra designmanualen. Først og fremst for jobben da. Det er lov å gjøre det hjemme også. Brevarket trenger du ikke tenke så mye på. Det kommer til å dukke automatisk opp i 360 når det er klart til bruk. Og du finner altså designmanualen elektronisk tilgjengelig på vårt intranett. Den ser da slik ut. Her har du bakgrunnen for alt jeg har fortalt om nå. Og det du bruker mest i det daglige, det er den lenken som heter Office Maler. Du kan allerede nå begynne å bruke de forskjellige malene. Vi vil sterkt anbefale deg at du henter nye versjoner fra designmanualen hver gang du skal starte på noe nytt, i stedet for å lagre deg et eget lite arkiv av maler og elementer på din egen maskin. Fordi vi gjør stadig forbedringer, og ved å laste de ned fortløpende, så får du stadig de nye og beste versjonene. Brevverk og saksdokumentmanualene vil komme på plass i 360 i løpet av noen uker, hvis de ikke allerede har kommet hit. Så da gjenstår det bare å takke for meg, og oppfordre til å ta kontakt hvis du har noen spørsmål.